Velkommen til en nydelig tirsdag i Merida. En tirsdag som blir litt for varm, kanskje. Jeg tror nok at vi kommer ganske nær de 40 gradene. Men så er det ganske svalt om natten. Det er ikke tropenetter her, så det går ganske bra. Tirsdagen, det er markedsdag i Merida. Så dere vil se markedsplassen, og kanskje til og med det er mulig å håpe og høre at noen som roper ut priser der nede, det vet jeg ikke. Kanskje det forsvinner i musikken også. Etter langtidsvarslet kommer været i Stavanger, og etter det så kommer en videoblogg som jeg lagde i går. Den lastet jeg opp på YouTube, og der fikk jeg en, tror det var 7 visninger. Og så lastet jeg den opp på Facebook, på Patrimonio Humanidad-siden. Og der fikk jeg over 2000 visninger. Så Facebook er mye, mye mer effektiv plass for videoer enn YouTube, dessverre. På YouTube er det temmelig dødt for tiden. Her er langtidsforskle. Da ønsker jeg dere bare en riktig, riktig god tirsdag. Stavanger, the most beautiful city in the world. Ifølge kalenderen er det sommer i Stavanger akkurat nå. Sommer, det betyr blå himmel, sol, 25 grader, badeliv, shorts. Stavanger har ingenting av det akkurat nå, har vanvittig mye regn i vente. Dette er værutsiktene for kommende uke. I Spania der skal temperaturen stige, den skal bare knappest lede seg i Norge. Man kan håpe at Norge får litt av varmen ifra Spania. Ha en riktig, riktig god tirsdag, alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøtte. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er helt skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, da, amigos. Ja, som dere ser, så har vi et nydelig vær i Merida. Og det er ikke egentlig for varmt heller. Men det skal nå stige de nærmeste dagene, så det kommer til å bli litt for varmt. Men i dag er det helt ok. Tour de France er over, så i dag så gikk vi til byen nok så tidlig for å drikke kaffe på bar Han Carlos. Det har vi ikke bilder av, men jeg tok noen videosnutter på veien ned. Så jeg tenkte vi kunne se på de.
Ja, det ble jo ikke akkurat alt for langt da. Men som dere ser, nydelig vær. Ja, da skjedde noe rart med publiseringen på Facebook på den forrige videobloggen min. Så jeg tenkte at siden dette ble så kort, så kan vi ta den fra Medin i reprise. Dere får en riktig, riktig god mandag. I dag skal vi høre Tour de France på NRK-sporten, på mobil, på Playa de Medellin. Det er en badestrand i elven Guadiana, som ligger et lite stykke fra Mérida. Vi skal inn på denne Chiringuitoen som heter Noahs Ark, og der skal vi da sitte og høre på NRK-sporten, og så har de også en TV. Så vi sitter litt langt ifra, men jeg tror det kan bli kjekt allikevel. Det var jo veldig kjekt at Edvard vant i går da. Det var enormt kult. Dere får ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Thank you.